Ciao Magliel. Si trova solamente un po' di un pochino. Oppvisningskjøring, ikke bare spinn rundt i ring. Det blir japansk rodeo. Skal vi se hva de greier å finne på. Hånda og Hugo Leven her. Da driver Rodeo. Han driver og jager den ut. Prøver å få nærmere. Nærmere. Prøver å få tak i handa på. Kjører han rundt. Ja, det ikke større kamera her. Første japsen, klar for kjøring inn i ringen. De skal ha tre biler. De gjør seg klare. Få på kamera. Kjør altså først. Ta imot japsen og ha en applaus her! Tre kjekke staute karer. Ikke det å kjøre inn. Liten gutt ut av bilen. Ja, hallo, klapp litt. De er ikke helt gode.